Dette en podcast fra P4. Det ikke vanlig radio. Det P4. Lyden av Norge. Nå de I studio, og de slipper ikke ut før klokken 12. Dette P4s By- og Rønning-show med Anders By og Jon Niklas Rønning. Det så riktig som det kan få blitt, og det jo enkelte som hevder det at glamourmodeller kanskje ikke de skarpeste knivene i skuffen, men endelig det noen som tar til motmelde, og det da en glamourmodell selv, kjent for blant annet private sextaper, og ikke minst en egen single, kan vi kalle det. Den ligger jo bare på YouTube, men den I hvert fall blitt sett opp til flere tusen der. My Ass heter den, og Linni Meister, velkommen. Du har kommet hit nå for å begrave alle fordommene, og du, noen sier at du har smurfestemme, men det jeg uenig I, jeg må få høre først. Ja, jeg skjønner ikke hvor den smurfestemme greia kommer fra I det hele tatt, ja. Nei, men du I hvert fall her nå for å begrave fordommene mot blondiner, ikke sant? Men hvorfor har du med deg spade? Jo, så jeg her for å begrave fordommene, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Hvor de forresten? Ja, først, altså du, en del av de greiene du snakker om at blondiner, eller hva, det jo det du men du leser bøker og greier, og du skriver at du leser masse bøker. Jeg leser masse bøker, jeg leser blant annet kokebøker, og så leser jeg hvor jeg vil I. Akkurat, du leser hvor jeg vil, ja. Men Linni Meister, du sier I hvert fall I et intervju her med Se og Hør at du opptatt av å være en ansvarlig mor, det jo intelligent, og du ble veldig glad, og du fikk vite at du var gravid. Ja, vet du hva, når jeg fikk vite at jeg var gravid, så ble jeg kjempeglad. Og så tenkte jeg, dette må jeg feire. Så jeg dro rett ut på byen og drakk meg skikkelig drit, da. Ja, men det jo ikke særlig ansvarlig, da, å ta seg en kveld på byen når man gravid, ikke sant? Men jeg tok meg ikke en kveld på byen, jeg festet en hel uke. Ja, jeg skjønner, men I hvert fall, du skal bevise at dere smarte, ikke sant? Så begynn å gjøre det, da. Om drøye to måneder skal du føde, og vet du hva slags kjønn det blir? Nei, jeg håper at det blir en gutt eller en jente, da. Ja, men det her, det blir bare tull, det blir jo en av de to tingene der, men det kort tid til det barnet kommer, så det sikkert mye å forberede seg, kan det ikke være innemeister? Ja, vet du hva, det så mye stress. Jeg var blant annet og kjøpte en sånn babyseng på IKEA, men det blir jo bare tull. Det klarte jo ikke engang å gi meg riktig vare. Nei, det jo et klassisk problem med IKEA, ikke sant? Ja, for jeg kjøpte sånn barneseng, ikke sant? Men da jeg kom hjem så så jeg at jeg bare hadde fått med en pakke med plate og skruer. Plate og skruer, ja. Nettopp. Ja, sånne feilkjøp, det opplever jeg hele tiden. Jeg kjøpte et skjerf her om dagen, og det var kjempefint I butikken, men det måtte jeg bare bytte. Hvorfor det? Nei, det var jo alt for stramt. Skjerf? Nå om sommeren? Ja. Jeg skjønner at det blir mye babyfokus, men får du og kjæresten din tid til å gjøre andre hyggelige ting også? Ja, absolutt. Altså, her om dagen så var vi på kino, for eksempel. Og jeg bestilte jo da billetter til første rad, for jeg ville at vi skulle se filmen først. Og da var det skikkelig sånn intellektuell film, da. Og for alle driver jo og snakker om at polene smelter og sånn, men den dokumentaren vi så, den beviste at det ikke kommer til å skje. Oi, det var jo veldig interessant. Og hvilken dokumentar var det? Istid 3. Akkurat. Du hører P4's By- og Rønning-show. Straks får vi besøk av glamourmodell Linni Meister, hvis hun klarer å finne veien hit, da. Det det eneste jeg lurer på. Jeg kjenner det lukter litt som silikon I gangen her. Ja, det det. Ja, da hun kanskje ved kaffeautomaten og brenner seg. Det ikke pent I sånn. Nei. Sist uke var glamourmodell Linni Meister her I By- og Rønning for å motbevise fordommene mot blondiner. Vi har fått en del sms på at Linni kanskje kom litt uheldig ut av akkurat det intervjuet, så hun har bedt om en ny sjanse til å bevise at blondiner like oppegående som oss andre, og velkommen Linni Meister. Jo, takk for det. Jeg bare lurte på hvilken dato det I dag, forresten? Jeg ikke helt sikker. Ja, nå ligger en avis ved siden av det. Kan du bare sjekke den? Ja, skal vi se. Nei, den var det ikke noe hjelp I, for den avisen jo fra I går, den. Ja, jeg skjønner, men nå, ja, uansett Linni, du har jo ferie nå fra det du driver med. Hvordan har den siste uken vært for deg egentlig? Jo, for å være ærlig så har jeg hatt en litt kjedelig uke. For I går så skulle jeg jo noen veninner dra på fylla for å feire at jeg snart skal føde. Men det som var så kjipt da, det var at vi bare ble stående utenfor utestedet hele kvelden fordi hun siste veninnen aldri kom. Ja, kunne ikke bare gått inn på utestedet selv om hun siste veninnen ikke kom? Nei, for vi var 17 veninner, og det sto at vi måtte være 18 for å komme inn. Ja, men altså, Linni, du skulle bevise at blondiner like oppegående som alle andre, og gjør det nå da. Vi snakker litt om det I graviditeten din. Det greit? For at du skal jo snart ha baby, og ja, det går fint med graviditeten så langt, eller?
Ja, absolutt. Det eneste at jeg litt usikker på hvem som faren. Nei, ok, du ikke helt sikker på det, altså. Nei, man kan jo aldri vite, men jeg håper i hvert fall at det jeg som moren, da. Ja, da, men Linni, når barnet kommer, da, så må det jo bli en omstilling for deg. Det skjønner du. Ja, absolutt, for jeg må jo være mye mer bevisst nå fremover. For eksempel så er det jo kjempeviktig å bruke sånn riktig vaskemiddel. Ja, det spennende, Linni, for du tenker jo på at barnet ikke skal få utslett og sånn, veldig smart. Derfor vasker du selvfølgelig med litt sånn ekstra skånsomt vaskemiddel. Nei, jeg vasker klærne i Solidox. Solidox? Men det er jo tannkrem. Ja, jeg vil jo ikke at det skal bli hull i klærne. Nei, men altså, nå er det nok, Linni, altså. Nå, dette blir feil. Men jeg mener de vanskeligste årene er jo de før barnet begynner på skolen. Ja, ikke sant? Er det jo, apropos det, hva slags forhold hadde du, Linni Meister, til det å gå på skolen? Jo, det synes jeg var så kjipt. Altså, fjerde klasse, det er de kjedeligste 3 årene jeg har hatt. Men nå faktisk så driver jeg videreutdannet meg, så nå tar jeg kveldskurs i foto. Akkurat det er spennende, Linni. Så nå driver du og jobber med digitalkamera og sånn, da? Nei, jeg foretrekker sånn analogt, men det som kjempedumt at jeg ikke har fått begynt helt ennå, for jeg sliter skikkelig med å få tak i utbrente lyspærer. Hva mener du? Hva skal du med utbrente lyspærer? Jo, jeg må jo ha det for å lage mørkerom. Ja, akkurat du trenger mørkerom, ja, men det skal du ha hjemme da, eller? Ja, men nå skal jeg flytte. Ja, det var spennende nå helt på tampen intervjuet. Du skal flytte, ja. Ja, for jeg leste at 70% av alle ulykker skjer hjemme, og jeg må jo ha det trygt nå som jeg skal ha baby.